Det är trevligt att se laktet där. Eller naturen har lagt det till. Det är ju bara naturen alls har gjort det. Der er vel også noe. Det er jo så gud som en ikon eller en mann med ansikt. Skal jeg gjennom 2 kroner? Eller en ene? Hvor mye er en ene? Years ago, the formation is only clay and sand. It has a 22 million years ago.